Jeg liker en jobb med litt fart og en jobb som du ikke gror fast i. En jobb som det er noe nytt som du kan lære hele tiden, og ingen like dager. Og det er kjekt med litt utfordring, og det får du absolutt her. Vi har veldig varierte oppgaver. Vi er alltid fra å sitte på kontoret og skrive innkomstjournaler til å sitte nede i resepsjonen i selve akuttmottak. Og hjelpe pasienter, ta imot. Det er en spesiell jobb, så du må ha en god opplæring for å kunne jobbe her uansett. Registrering av pasienter, det gjør vi hver dag. Det gjør vi hele tiden. Vi samtidsregistrerer. Når AMK ringer, så gir det oss informasjon om hvilken pasient som kommer med fullt personnummer, og hvorfor pasienten kommer, hvor han kommer fra, hvilken lege som ligger inn. Og det er et verktøy for koordinatoren nede for å ha kontroll over pasientmengden i akuttmottak. Vi har jo et veldig godt arbeidsmiljø. Vi jobber jo sammen, sekretærene, både dag og kveld. Og sykepleierne jobber vi med, nære portører, leger. Så her er vi mange arbeidsgrupper som jobber sammen. Og du må kunne samarbeide med folk for å jobbe her. Altså samtidig er det viktig at du er selvstendig òg. Det er alltid noe nytt å lære her, altså. Det er nye situasjoner og nye problemstillinger. Og ja, spennende.